Espera, vou. Foto aqui. Elmer, om de har klart å presse han til psykiatri, eller om de har sleppt den fri. Det ille. Ja, hei, det Ola Nordmann som ringer. Hva du sa du var? Det Ola Nordmann som ringer. Det det, ja? Ja, jeg prøver å få tak i kompisen min, Elmer Solberg. Solberg her, nei. Nei. Det kan ikke hjelpe deg med, dessverre. Nei, men det var ikke noe dessverre. Det var jo bra forløpig, da. Ja. Ja. Nei, så... Ja, kjempefint. Så får jeg håpe at de tar vare på den, for politiet og helsevesenet var på jakt. De holdt på å storme boligen oss, så da rekner jeg vel med at de har fraktet den til dere. Du kom på den posten nå, så dette vet ikke noe om, men det, ja, vi får tro det går bra. Ja, men finnes det flere poster jeg kan sjekke om den har havnet i, eller? Det må du gjøre, men da må du gå via sykehus, eller på, ja. Hva skal jeg spørre om da? Akuttpost. Tusen takk. Ja, fortsatt en fin dag. Ha det. Ja, akuttpost. Vi prøver igjen. Ola på sporet. Ja, hei. Akuttpost på psykiatrisk. Åja, beklager. Da satt jeg det på feil. Ja, nei, det går fint, vet du. Tusen takk. Akutt tjeneste, Mads. Ja, hei. Det Ola Nordmann som ringer. Ja, hei. Hei. Jeg søker Elmer Solberg. Ingen her var det navnet. Oi, det er jo god, nyhet. Ja. Da har jeg... Ja, men så fint. Da har ikke de brakt den inn til dere enda, men i alle fall, det var noe styr med politiet der. Politiet har tatt på seg en rolle at den er psykisk syk og skal bringes inn, men det er ikke sikkert de har, kanskje de har fått vete i behold. Ja, nei, men det er alltid godt å kunne komme med gode nyheter. Ja, det er det. Ja. Men, tusen takk for jobben du gjør, og fortsatt en fin dag. Takk, takk for sammen. Ha det bra. Ha det. Ja, forløpig så er Elmer i det fri. Jeg ser jo at til og med kompisen min, Håkon, ble trist og lei. For Elmer, vet du, han er en god kar. Han gjør ikke en flue for tred. Og det gjør jo heller ikke Håkon. Det er lei deg, Håkon. Hæ? Men det går da bra med Elmer, vet du. At Elmer da kjemper ikke bare sin egen sak, men mange andre sine saker. Det betyr ikke at han er syk. Men for politiet så kan det virke som om at han ikke er i sine fulle fem, for de vet faktisk ikke hvordan de skal håndtere Elmer. Jeg har sendt en mail der jeg påpeker at... staten er flink til å lage sine egne krigsmaskiner. Elmer blir jo bare et resultat ut fra statens metodebruk, statens trakassering, unnlatelse, unnværelse, hvordan jeg skal si det. I alle fall så, det blir ikke bra når ingen svarer, ingen tar faktisk... mennesket seriøst, og står til ansvar for det de holder på med. Det er en stygghet som skjer i forvaltningen, og opp i maktposisjonene. Og hvor lenge skal de prøve å legge lokk på de her kriminelle aktivitetene sine, og kjeltringsstrekene, det er vanskelig å si. For per nå, så stemmer det at purken er skurken, eller vurderer det selv.
Så håper vi at Elmer, broder i Kristus, som han bruker å si, tar kontakt, sånn at jeg får høre at han har det bra. Ok, skip ahoy.